Han ble født for drøye 50 år siden og vokste opp på Bolteløkka. Ikke så veldig langt fra Briskeby og tenkesteinen hans her ved Uranienborg kirke. Foreldrene var Sigrid og Ragnar Vold. Faren kjent som uredd avismann med tidlig front mot fascismen, senere mot McCarthys USA. Trolig et forbilde for en skrivende sønn. Skoleår på Bolteløkka, senere studier på Blindern, i Uppsala og i California. Litterære forsøk som altså førte til dikterisk debut. I neste omgang, studentbladet Profil, som ble kimen til et ungt og annerledes litterært miljø. I fjernsynsstudio, Tor Obrestad, Einar Økland, programleder Bjørn Nilsen og altså Jan-Erik Vold. Poeten har kommet ned fra sin opphøyde plass og går på den samme Karl Johan, Oscarsgate og Kong Tveters vei som andre i Oslo og tilsvarende over hele kloden. Blant vennene fra den tiden er forfatteren Georg Johannessen, nå professor ved Universitetet i Bergen. En gang etter en hel flaske rødvin sendte jeg ham et sint, langt og dumt brev. Fikk et klokt, kort, vennlig og nøkternt svar. Det var min skyld. Med en mann som Jan-Erik Vold blir man ikke uvenner med. Han har gjort like mye for andre forfattere som Bjørnson kunne ha gjort i sin tid. Han er en romlig natur, mener du? Ja. Og så er han sensitiv, og jeg holder meg til det tyske ordtaket, at sterke mennesker trenger beskyttelse. Jeg ønsker å beskytte Jan-Erik Vold, hvis jeg kunne. På hvilken måte synes du han bidro til å prege det miljøet dere begge var innenfor, og samarbeide der? Han var en statsminister i den norske poesiregjeringen. Er han vel fortsatt? Av og til er han vel i eksil, som nødvendig er. Jeg synes man lærte mye av han, spesielt hans innføring, hans sammenkobling av amerikansk lyrikk og norsk var god. Han er jo så musikalsk. På visse punkter svikter det, han er ikke så visuell som enkelt andre lyrikere. Og han interesserer seg hverken for politikk eller erotikk i sin lyrikk, og likevel er han en stor lyriker med en stor flate og en stor dybde. Etter profiltiden ble det tidsskriftet Vinduet med Jan-Erik Vold og Kjell Heggelund som redaktør. Blad, blad, ukeblad, resten er i avisa. Det er sånn liten regle. Hvorfor skal ikke den komme inn i litteraturen der da? Det er da vers like godt som Ivar Aasen fra Ellerstein sin poet. Det er deg, kjære leser, som mirakuløst nok holder bladet i dine egne hender. Det er deg det dreier seg om. Det er deg som teller. De skriver vi til, de hører vi gjerne fra. 16 år etter, på det som en gang var kjente enemerker. Ja, dette rommet her, jeg vet ikke om du kjenner deg igjen? Nei, ikke helt. Jeg kjenner korridoren, men rommet var annerledes på vår tid. Dere følte dere kanskje litt bortkomne her, som skjøvet ut enda en korridor? Neida, vi hadde vår alternative virksomhet i gang her, så det gikk bra. Ja, dere trykket en del rare ting av mildest alt folkelig karakter, og ja, du hadde også en kronikk, bla bla bla, som du da forsøksvis sendte til en del aviser som ikke ville ha dem, så det måtte også trykkes i vinduet. Hvem var det du ville rekke tunge til deg? Det var ingen spesielt, det husker jeg ikke, og det jeg gjorde var at jeg tok en... Jeg fikk plutselig ideen, så tok jeg dagens kronikk og telte opp ord, og så for hvert ord, så, eller antall linjer da, som går på trykk, og for hver linje så fylte jeg det ut bare da med ordene bla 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 bla, og så er det, skal det jo være stjerner og litt sånn disponering av en kronikk, og den fulgte jeg da slavisk. Jeg har det i skuffene hjemme, synes da, den kronikk som er forelegg for det hele da, og det var i hvert fall ikke velkommen jeg ønsket å stille til vekst, det var mer at... Det sto mye rør i avisen, og det gjør jo... Det gjorde det vel før den tiden, og det gjør det vel etterpå, men som sjangerstykke er den interessant, for det er en essayparodi, og det tror jeg det finnes veldig få av på et hvilket som helst språk. Ja, du hadde ja. Også noe som slo veldig godt an, og som deler slår an, nemlig kulturuke. Kulturuke. Ultrakute. Uturlukke.
Kuleturuk, ruletukuk, tulekukkur, kukkuterull, ruktukule, kuttlukure, rukletuke, tuklekure, kukleture, urukekull, kuruketull. Skal vi se, hvis vi sender det til Dagbladet, så spørs det vel om de tar det inn. Nei, man fikk greiene sine i retur, og hvis det kan glede noen utover i det langstrakte land, så er altså mine hits, de Kulturuke og Tale for Loffen, begge de er refusert. Så, i norske aviser, ja, men det ble jo trykt i svenske og danske. Og jeg, av og til brukte jeg svenske og danske aviser som utveier og sånn, så det... Jeg skrev jo den debutsamlingen oppe i Vinje da, eller gjorde den ferdig der og lese den for Tarjei og Haldis. Ja, det bodde hos Vesås også, ja. Og så sa Vesås noe da som jeg aldri har glemt, og som jeg nå har tenkt å meddele norske folk. Ja, tek deg ikke rette, så er jeg dumme. Og så ble det refusjon på det også da, men den kom året etter da, og det var i og for seg en ordentlig refusjon, for den ble enda mer gjennomarbeidet. Men det er ord som Tarjei har lagt der. Ja, de varmet, vil jeg tro. Ja, de varmet. Ja. Så man må jo da, det er det sørgelige, at man må jo tro på dette selv. Og jeg har etter hvert da erfart en del venner som skriver fantastisk flott, og så tror de ikke riktig på seg selv. Og det kan være livsavgjørende, og noen har allerede gått i sin grav, altså, og man må løfte de fram etterpå og se hvor fint det var. Og det ville vært enda finere om de hadde hatt den der evnen eller tilliten til å tro på seg selv. Har du hatt den alltid? Ja, jeg har nok antagelig det da. Men da har jeg hatt det her fra Tarjei i hjertet. Og da regner jeg med at ja, det er Tarjei som har rett.